Det som har skjedd er at vi ca. klokka 12 i natt fikk melding via AMK om at det har skjedd en bussulykke på E6 ca. 1 km før Skaidi. Og det visse herrene var ned fra Hatter, så en fjellovergang, og ca. da 1 km før Skaidi da. Det var litt uklart hvor mye personer som var i den bussen, men etter hvert så ble det klart at det har befunnet seg 23 personer i bussen. En person er bekreftet omkommet, og tre personer er skadd og brakt til UNN i Tromsø. De øvrige passasjerene i bussen, 19 til sammen, er da fraktet inn til Hammerfest sykehus og befinner seg der til undersøkelse og behandling. Hvor stort er skadeomfanget? Det var 23 passasjerer. En omkom på ulykkesstedet. En ble fraktet til UNN via Alta, og med fly fra Alta. Resten ble fraktet hit. Og her hadde vi en stund flere alvorlige skader. To ble stabilisert og sendt videre til UNN. Nå har vi 19 pasienter inneliggende, der tre er på intensiven fremdeles. De er alvorlig skadd, men stabil. Og 16 er lettere skadd.